Alright, så vi er tilbake med Survival Games tirsdag, og vi spiller på mappet Kondas, et favorittmap som da har blitt lagt i mine favoritter i alle fall. Ja, det hørtes veldig bra norsk ut. Nydelig. Nydelig! Rett og slett. Yes, oi, du. Ja, vi spiller Survival Games Heroes, sant? Det må jeg si selvfølgelig. Få den der, ja da. Sweet home Alabama. Ja, da tror jeg det blir egentlig ganske glint. Men uansett, yes, vi fikk dere ganske bra i morgen. Fikk det rodd her også. Nå mangler vi egentlig et steinsverd. Vi mangler også en bue. Som vi må da finne. Vi trenger også noen piler. Og så trenger vi... Vi fikk chestplate, det superviktig. Der fikk vi endelig noe et eller annet nå. Vi fikk en chestplate, det supert. Det viktigste vi trenger. Nå trenger vi legging, så trenger vi... Ja, vi trenger bare legging, så det er kanskje en bedre... Og så kanskje bedre boots, egentlig. Det fikk vi med en gang, egentlig, når vi snakket om det. Det er sånn typisk ting, når du liksom snakker om det, så plutselig så får du det. Det er en sånn typisk, bare sånn, ok, yes, fantastisk. Kan vi ta med det her også, hva er det for noe? Open for everyone, er det basketballbane, eller? Ja, så blir det dårlig til ja, det er basketballbane. Sikkert en tar 2 eller sånn her. Vi får noe skje. Vi får se, skal vi se. Oi, det her får et tar 2 der. Ja, sweet. Da fikk vi alle for meg en kake. Får vi gå videre her da, til utendørsbanen, et eller annet, hva kan du kalle det? Hva kan du vil kalle det, for den slags skyld. Det ser jo fett ut det her da, det er jo det. Vi skjønner. Wow. You must put down your weapon before opening chest, hero. Tusen takk. Jeg liker virkelig at den kaller meg hero, det liker jeg. Det liker jeg altså, det synes jeg er egentlig ganske artig. Ok, så du har basketballbane, du har fotballbane, liksom noen gatefotballbane ting, og så har du en fotballbane med grass her. Men det er liksom to fluer i en smekk da, det er jo supert. Jeg fikk enda en av den, shit, vet du, vi får ekstremt mer av den her også. Et eller annet, oi shit, her var mye svarte skia. Deven døtte sykkelstøtte. Jake the Stokefan. The Stokefan. Ok, nå vet du, nå er jeg klar, ok, let's get pumped, let's win this, ok, vi har ikke noe bua, ok, sånn, der vet du, perfekt, ok, kom igjen da, vi har en liksom en iron chestplate her, kom igjen da, der vet du, vi tok en enkelt og greit, enkelt, chop, altså vi kan jo bli liksom Chinese, for vi er bare sånn, chop, ikke sant? Det er altså overhovedet ikke mening. Men ja, det er noe fett det da. Det er noe 10 sekunder an til Final Deathmatch også. Vi har organisert inventoryen vår. Vi har det ganske ryddig og fint. Der, sånn. Perfekt. Og da vet du, da er vi klar her nå. Vi har ganske bra mål. Vi har chain chestplate. Nei, vi har iron chestplate. Og så har vi chain restene. Det er supert. Ok, så da håper vi for at det er ingen teamers her, for at det ikke er lov å teame, tror jeg i alle fall. Det er vel ikke det. Tror ikke det. Det skal bare være en hero her, så det er ikke lov å teame. Nei, ikke gjør det. Ikke hackler, men det er ikke lov. Det er Lea dem. Å, han har jo der Arnesverd. Han har Arnesverd. Supert, han er han skal ta. Ok, han kan ikke slå oss for masse, For blir vi for lav, så tar han oss, vet du. Ok. Kom nå, super. Der vet du. Får vi noen skritt på han. Kom igjen. Der vet du. Kom igjen da. Nice! Herlig! Kom igjen! Ja da! Beast mode! Sånn. Der så bare må vi sortere litt her nå. Ok. Der. Sånn. Perfekt. Bare ikke noe funnet stille der. Ok. Oi, hvor var han? Der var han, ja. Hvor har vi access til der nå? Der vet du. Ja! Vi tok en. Suverent. Herlig. Nice, ok. Nei, du skal ikke slippe den der, vet du. Sånn. Hadde den noe mer steinbra. Hadde den i hvert fall craftet til, da. Det er supert. Vi har faktisk muligheten til å få oss en helmet, og det skal vi. Der ser han Gustavo, faktisk. Så vi får se noe. Ok, der ser han også. Ok, jeg tror ikke det der var så lurt, tror ikke jeg. For han er selv i hvert fall. Har Gustavo lyst til å yppe, eller hva som skjer, liksom? Hva er det han har lyst til? Ja, men... Nei, slutt! Jeg liker ikke at de gjør sånn her, jeg. Vi har 12, seriøst. Det var mye. Men så da, vi fikk i alle fall fullt... Vi fikk... Fullt...
Iron Armor, det supert. Fast login. Der Ginoko. Ginso eller sånn. Og, men det som jeg vet, hvis to stykker på fight på meg, så tar jo dem ekstreme damage også. Og Gustavo, nei, ja, du! Du må ikke bare ta og slå av meg, så stikker du av. Det må ikke du gjøre. Du må bare få en TNT som kade, så er det snuppa. Så er det baby. Nei, nei, oppe i vannet med. Skamme vannet. Det tok han i hvert fall da, det er supert. Får han den tilbake? Ja, så genialt. Jeg bare, ok, prøv å ta han. Hallo? Oi. Jeg fikk en bra hype på meg. Men ja, ja, nå ble det teamfight her. Nei, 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 miste masse, miste masse, miste masse. Ok. Ja, men hvorfor, hva som skjer med bakom her da? Der. Har han masse her også, eller? Hva skjer med han der? Fast loin. Jeg synes ikke det er så fast da, egentlig. Det var så bra. Han legger litt da, det gjorde han. Han legger litt da. Nei, ikke min kobbeba. På min kobbeba. Han legger jo bare da. Han legger jo bare. Jeg skjønner ikke. Han legger jo bare. Hvorfor tok han ikke meg? Han kunne jo vunnet han i rekisten her med leggen sin. Det som er så farlig, vet du, han har 15 tid også. Hva skjer? Nei, hva skjer? Hva skjer? Jeg vet ikke, men han legger bare, jeg vet ikke. Uff, recent news, skal vi lese nyheter nå. Brand new Skywars, brand new soleske. Nei, altså, soleske er sikkert at du spiller sol, da. Men jeg tipper det, nei, det går ikke jeg på. Det er sikkert teamet spiller, ja, rett og slett. Det er sikkert det. Samme sett, tusen takk for å se videoen her. Du får klikke en tommel opp, det var superkult om du kunne gjort. Det kunne sette meg ganske mye også. Det tar meg ganske lang tid å lage det her, for det ikke hver match som går så planlagt. Hvis du klarer å få fram den, eller hvis du klarer å hinne fram til her nå, hvor jeg vil den. Så er det at jeg har kanskje litt kvalet det her noen gang før her nå. Kanskje noen 2, 3, 4, 8, 1000, 3000. Ja, du får klikke en like, du får kommentere, du får abonner, så snakkes vi i morgen med en splitt ny video. Mitt navn er Nordavien, da snakkes vi folkens, ha det bra.